Lørdag er det maraton, og fortvil ikke hvis ikke kondisen er helt der han skal være. Det er nemlig fotomaraton. Det er første gang vi arrangerer fotomaraton her i Haugesund. Og jeg håper jo selvfølgelig at det flest mulig stiller opp og blir med på dette, for dette blir kjempegøy. Temaene, det vet vi ikke før på lørdag. Det får man når man møter opp hos Foto-Erik klokka 10. Mellom 10 og 4 om ettermiddagen. Dette blir levert inn på mail på innen klokka 10 om kvelden. Og den mailadressen den får du faktisk utlevert den dagen når du melder deg på. Og hvis du tror at det blir vanskelig å finne motiver, så må du tro om igjen. Byen er full av dem. Bruke den kunnskapen du har med å kunne ta bilder. Alle kan ta bilder, for det er bare rett og slett å bruke mobilkamera, gå nærme nok, finne det rette utsnittet, og rett og slett bare fyre rett og slett av. Så tar det helt av til slutt. Og gjør du dette, så kan du vinne print og eventuelt også innramming hvis du kommer helt til topps. Skal jeg legge den igjen her? Ja, henger den på veggen eller noe sånt? Ja. Vil du ha tape, så kan du bare penge. Ja, det kan jeg jo gjøre med en gang. Jeg tror jeg vil henge den her, for da står den ikke midt i klinga. Du må ikke være medlem for å være med på dette. Dette er for alle.